Ja, bakgrunnen for at jeg er her at jeg har skrevet en bok som heter Etterlyst, kolon, Bergprekenens Jesus. Og jeg bruker jo ofte å innlede med å si, kan det være noen som helst grunn til å etterlyse Jesus? Og etterlyse ham som bergprekenens Jesus. Har Jesu bergpreken på en eller annen måte blitt borte i kirkens historie? Og har den av den grunn vært lite forkynt over i norske kristne sammenhenger? Og det tror jeg man i hvert fall delvis kan svare ja på. Det er mulig det sitter mange her som har hørt mange prekener over bergprekenen. Men det ville egentlig overraske meg om det var veldig mange som kan huske veldig mange prekener over bergprekentekster. Og det har vel litt å gjøre med at i den tradisjonen jeg vokste opp i, og det var jo sånn grovt sett laget, det indremisjonske bedehuset og gudstjenestene i den norske kirke, så ble bergprekenen, og det gjelder også den opplæringen man fikk, sett på som et problem. Og vanskelig, det med bergprekenen. Og jeg fikk vel ofte en følelse av at når bergprekenen hadde klart å overbevise oss alle om at frelst ved gjerninger, det blir vi i hvert fall ikke. Da hadde bergprekenen på en måte gjort jobben sin. Da behøvde du ikke tenke mer på den. Og det synes jeg jo på en måte var beroligende. På en annen side fikk jeg det aldri helt til å stemme. Jeg fikk det ikke til å stemme med bergprekenen selv, at man kunne betrakte bergprekenen på den måten, at dens eneste funksjon var å overbevise oss om at vi var syndere. Og det som blant annet da har gjort meg urolig hele tiden, det er teksten i punkt 1 her. Det er avslutningen på bergprekenen, det er denne lignelsen om huset bygget på sand og huset bygget på fjell. Og der sier Jesus, vær den som hører disse mine ord, altså det jeg nå har sagt, i kapittel 5-7 i Matteus og i kapittel 6 hos Lukas. Vær den som hører disse mine ord og gjør det ordene sier. Ligner en klok mann som bygde huset sitt på fjell. Og vær den som hører disse mine ord og ikke gjør det de sier. Ligner en uforstandig mann som bygde huset sitt på sand. Altså, det jeg nå har sagt, mener jeg alvorlig. Dere skal leve sånn, som jeg har sagt. I Matteus 5-7. Da bygger dere huset på fjell. Hvis ikke, hvis dere bare hører det, men ikke gjør etter det, bygger dere på sand. Da det sank inn, ble det ganske alvorlig og ga det bakgrunnen for mye ettertanke. Det er ingen tvil om at de første kristne forsto det slik. Altså, det skriftet jeg nå skal sitere fra, ble skrevet ca. 100 etter Kristus. Og den fulle titel på det skriftet, nå er vi i punkt 2, fulle titel på dette skriftet er Herrens lære til folkeslagene ved de 12 apostlene. Hva minner det om? Det minner om misjonsbefalingen, ikke sant? Gå og døp dem, og lær dem å holde. Hadde det enda bare vært lær dem? Nei, lær dem å holde og leve sånn. Alt det jeg har befalt dere. Alt det jeg har befalt dere, hvor finner vi det han befalte oss? Ja, for eksempel i bergprekenen. I dette skriftet leser vi følgende, og jeg leser faktisk fra begynnelsen på skriftet.
De tolv apostlers lære, eller kort didakje, 100 etter Kristus. Veldig tidlig, altså. Det finnes to veier. Den ene er livets vei, den andre dødens. Og det er stor forskjell mellom de to veiene. Livets vei er denne. For det første, du skal elske Gud som har skapt deg. Det første bud. Og det andre, du skal elske din neste som deg selv, og alt du ikke vil skal hende deg, skal heller ikke du gjøre mot din neste. Det siste der er på en måte nestekjærlighetsbudet i to varianter. Du finner det i 3. Mosebok, 19:18. Det er veldig lett å huske. 3. Mosebok, 19:18. Da sluttet første verdenskrig, ikke sant? 3. Mosebok, 19:18. Du skal elske de neste som deg selv, står det der. Og så spurte de jødiske skriftlærde, hva betyr som deg selv? Og så sa de det som her står. Det betyr, det du ikke vil skal hende deg, skal heller ikke du gjøre mot din neste. Det er det som deg selv betyr. Sånn at det vi kaller en gyllene regel, du skal gjøre mot din neste, det du vil at din neste skal gjøre mot deg, ikke det han faktisk har gjort mot deg, men det du skulle ønske han gjorde mot deg. Det er kjærlighetsbudet. Det er det neste kjærlighetsbudet betyr. Gjøre mot din neste. Ikke som han gjør mot deg, men som du kunne ønske han gjorde mot deg. Og da har vi jo også budet om å elske fienden, ikke sant? Det ligger innebygget i den gyllene regel. Du skal ikke behandle din fiende slik han behandler deg. Du skal behandle ham slik du kunne ønske at han hadde behandlet deg. Og da har vi jo på en måte hele bergprekenen. Gjengjelde ondt, ikke med samme mynt, men med godt. Og det kommer her med en gang. Den lære som ligger i disse ord er denne. Velsign dem som forbanner dere og be for deres fiender. Hold fast på dem som forfølger dere. For hva er det å takke dere for om dere elsker dem som elsker dere? Gjør ikke også hedningene det samme? Så lenge du gjengjelder godt med godt og ondt med ondt, da handler du som alle mennesker gjør, for det er den regelen som gjelder generelt, ikke sant? I boka har jeg kalt det gjensidighetens lov. Som du gjør mot meg, gjør jeg mot deg. Men her handler det om noe helt annet. Jeg gjør mot deg som jeg skulle ønske du gjorde mot meg. Språklig er det ikke så stor forskjell på det, men saklig er det en enorm forskjell på det. Men dere skal elske dem som hater dere, så får dere ikke noen fiende. Om noen gir deg et slag på høyre kinn, så vend også det andre til. Da vil du være helhjertet. Hvis noen tvinger deg til å følge med 1 mil, så gå 2 med ham. Hvis noen tar kappen din, så gi ham skjorten også. Hvis noen tar fra deg det som er ditt, så krev det ikke tilbake. Gi hver den som ber deg, og krev det ikke tilbake, for Faderen vil at den skal gi til alle av de gaver en selv har fått. Og så fortsetter det en 3-4 kapitler med bud av samme type, der alt står på en måte under den overskriften som nå er satt. Og så kommer det i kapittel 7. Når det gjelder dåpen, skal dere utfølge den på følgende måte. Etter at dere først har gjennomgått alt det som her er nevnt, og det er altså den etiske undervisningen i de første kapitlene, da skal dere døpe til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn i levende vann. Det gjorde voldsomt inntrykk på meg da min gode kollega på Menighetsfakultetet, Karl Olav Sandnes, fortalte litt fra Kina. Han hadde vært utlånt som gjesteprofessor ved et seminar i Kina. Og han kom tilbake og fortalte følgende. Når de
hadde trosopplæring og dåp i disse kinesiske menighetene. Midt inne i det sentrale av Kina. Så var det fast skikk at når en voksen person hadde vært til deltatt i katekumenatet, den foreskrevne tid, så gikk det hjem til naboene til vedkommende og spurte, har dere merket noen endring i livsførselen? Og hvis svaret på det fra naboene var nei, da ble katekumenatet forlenget. Da anså man ikke at det var grunnlag for dåp. Det fikk meg til å reflektere mye på norsk dåpspraksis, må jeg nok si. Og så kan man jo spørre, ja, hva ligner mest på urkirkelig dåpspraksis? Den kinesiske eller den folkekirkelige norske? Og svaret på det er jo ikke vanskelig. I Ålkirken var det nemlig også sånn at man kunne måtte stille med dåpsvitner som bevitnet at vedkommende hadde begynt å ta seg av enkene og de farløse og gjort alle gode gjerninger av samme type. Da kunne man døpe. For dåpen er og har alltid vært en omvendelsesdåp. En dåp til omvendelse, og det betyr dåp til ny livsførsel. Ny og annerledes livsførsel. De første kristne levde etter det de hadde lært. Alle troende holdt sammen og hadde alt felles. De solgte eiendommene sine og det de ellers eide, og delte ut til alle, ettersom hver enkelt trengte det. Og i kapittel 4 i Apostlenes gjerninger så sies det da, det førte til ingen av dem led nød. Når jeg leser en moderne amerikansk forfatter som har gått veldig langt i å praktisere akkurat dette, så sier han at vi snakker ikke om fattigdomsøkonomi når vi praktiserer dette. Han kaller det economy of bounty, overflodsøkonomi. Vi har overflødsøkonomi alle sammen når det skjer en sånn utjevning mellom de som har og de som ikke har, eller som har mindre. Vi har mer enn nok alle sammen. Og så er det også det da, at er det et ord vi har glemt i Norge i dag, så er det ordet nok. Vi får jo aldri nok. De fleste av oss har for lengst passert det nivået hvor vi har nok. For lengst. Da bør vi i det minste tenke veldig nøye gjennom hva vi gjør med overskuddet vårt. Så jeg får inn 30 000 på konto fra NAV hver måned. 30 000 kroner. Jeg behøver ikke alle de pengene. Jeg kan klare meg fint med 4/5 av dem. Og fortsatt har jeg det ganske romslig. Hva gjør jeg med den der femdelen som jeg ikke behøver? Ikke behøver i det hele tatt. Det har blitt veldig tankevekkende. Så foreløpig har ikke jeg kommet lengre enn at jeg bruker den femdelen til noe som jeg tror kan gjøre en forskjell i livene til mennesker. Som kan gi en kvinne i Afrika en brønn ved huset, så hun slipper å gå 4 timer hver dag for å hente vann. Sånne ting har det blitt utrolig mye mer meningsfullt for meg å bruke penger på enn en luksusferie hvor det nå skulle være. La meg ta med den siste her, keiser Julian den frafallende. Han var keiser på 360-tallet, en kort periode. Nå er vi i det kristne keiserdømmets tid, men denne Julian ble så forarget over det han så ved det kristne keiserhoffet i Konstantinopel, at han fikk det helt oppi her og ville ikke være kristen lenger. Og da han ble keiser, så gikk han inn for å fornye den gamle romerske statsreligionen. Han hadde da spritet han opp med litt sånn gresk filosofi, så det skulle ta seg litt bedre ut. Og så hadde han innsatt presteskap og greier for å få liksom den gamle romerske tilbedelsen av Jupiter litt opp og gå igjen. Det var ingen suksess.
Og så skriver han et brev og gir uttrykk for sin frustrasjon til en av de prestene han hadde ansatt. Det er den nederste teksten i punkt 3. Det er skammelig for oss, sier keiseren, at vi med misunnelse må se på hvordan det er blant jøder og galileere. Og det var hans betegnelse på de kristne. Og så ordrett sitat fra keiseren. Når ingen jøde må tigge, og når de ugudelige galileerne ikke bare sørger for sine egne fattige, men også for våre, da er det skammelig at alle mennesker kan se at våre fattige mangler støtte fra oss. Hedenske fattige hjalp de, disse galileerne. Hemmeligheten bak galileernes fremgang er deres godvilje for fremmede, deres omsorg for de dødes graver og deres tilsynelatende fromme liv. Og dette møter vi hele veien gjennom Oldkirkens historie. Det som gjør folk kristne, sier en god bekjent av meg, Justin Martyr. Det var han jeg skrev doktoravhandling om. Det som bruker å gjøre folk til kristne, sier han, det er når du ser hvordan kristne på reiser tar det med stor sinnsro at de blir frarøvet all bagasjen sin. Det gjør inntrykk på folk. Dette her er folk som ikke er så lette å vippe av pinnen, og de er ikke så knytta til sånne ting som de fleste av oss andre er. Jeg må jo si at det har aldri falt meg inn at noen skulle bli kristne på den måten jeg tar det på når kofferten ikke kommer. Men det sier faktisk Justin at sånn var det altså. Disse vertshusene var jo beryktet, de man overnattet på. Det skulle godt gjøres at du våkna med fulltallig bagasje. Så dette var jo dagens orden. Men de kristne gjorde seg bemerket med at de tok det der med ganske godt humør. Det var ikke helt vanlig. Og, eller, når du gjør forretninger med dem, sier han. Mange har blitt kristne ved å se hvordan de kristne opptrer når du gjør forretninger med dem. Jeg synes det er ganske tankevekkende. Da kristendommen ble romersk statsreligion, ble bergprekenen uaktuell for kristne som levde i verden. Derimot var den fortsatt aktuell for klosterfolket. Det som skjedde ved begynnelsen av 300-tallet, det var at de kristne hadde begynt å bli godt integrert i verden, de fleste av dem. Og etter hvert så ble da dette med yrker som medfører at du for eksempel må felle dødsdommer over mennesker, eller yrker som medfører at du på en eller annen måte er involvert i produksjonen av avgudsbilder, eller avgudsdyrkelsen gjennomsyret jo veldig mye i samfunnet. Og denne integrasjonen i samfunnet var i god gang før keiserdømmet ble kristent. Og det tok lang tid før keiserens kristendom preget absolutt alle. Dessuten så tok jo keiseren en snarvei her ved å pålegge ved lov alle å være kristne. Ikke noen god misjonsmetode, men det var den som ble brukt. I 380 ble kristendommen offisiell statsreligion, og i 391 ble det forbudt med all annen gudsdyrkelse. Og du skulle ikke bare være kristen, du skulle være en kristen som bekjente den nikenske trosbekjennelse. Hvis ikke, så satte keiseren inn hærstyrker og forfulgte deg ganske voldsomt. Altså, det var noen som reagerte på dette, at vi er blitt så godt integrerte i verden nå, at bergprekenen har i virkeligheten blitt praktisk umulig å leve etter for de fleste kristne. Da finner vi tekst nummer 4, som jeg ikke tar tid til å lese. Dere kan lese den selv. Den sier at de kristne finnes i to sorter. Det er de som lever godt integrert i verden, de som lever i ekteskap, de som har eiendom, de som er i hæren, den romerske hæren, og som da må gjøre politioppgaver som kan innebære for eksempel å henrette folk. Og kirken, eller han gir jo Jesus skylda her på en måte i teksten,
Vår Herre forordnet på en måte to slags livsmønstre for de kristne. Og for de kristne i verden så er alt dette her tillatt. Du kan ikke leve i verden uten å ta del i dette her. Men noen, de lever over naturen, sier han. Og de lager sine egne parallelle samfunn ute i ørkenen. Og der, i disse klostersamfunnene, der det bare er munker og nonner som lever i sølibat, der kan du ta bergprekenbudene mye mer bokstavelig enn du kan når du lever godt integrert i samfunnet og må ta del i litt av hvert. Dette var offisiell kirkelære, og er det fortsatt i den katolske kirke. Dette med den dobbelte, de to typene kristne. Og bergprekenen forstås, og den tekniske termen er, forstås som evangeliske råd. Evangeliske råd. Fine å leve etter, og det er på en måte den høyeste klasse av det kristne liv, der man lever etter bergprekenen bokstavelig. Men det er altså for klosterfolket. For dem er det mulig. Den litt lavere graden, det er å leve etter de ti bud. Det går mye bedre i samfunnet generelt enn bergprekenbudene. Det er på en måte selvforklarende. Så kirken holdt seg da i katekumenatet for vanlige kristne, ofte til de ti bud. Ikke bergprekenen, men de ti bud. Som en kateket sa en gang. Jeg forsøkte å undervise konfirmantene i de ti bud. De sovna. Dette hadde de hørt før. Så prøvde jeg med bergprekenen. Da våkna de. Da våkna de. Det hadde de ikke hørt før. Dere kan snu arket. De protestantiske reformatorene avskaffet klosterlivet, men klarte ikke å fornye bergprekenen som konkret livsveiledning for alle kristne. Luther forsøkte på det, men det gikk ikke. Og når du kommer så langt som til 1529, da han skriver forordet til den lille katekisme, som var lærebok i konfirmantopplæringen da jeg ble konfirmert, den lille katekisme, så skriver han i forordet følgende. Alle, især ungdommen, må lære katekismen utenat. Til dem som ikke vil lære dette, skal man si at de fornekter Kristus og ikke er kristne. De må heller ikke få adgang til nattverdssakramentet og ikke være faddere. Dessuten skal foreldre og husbondsfolk nekte dem mat og drikke. Og gjøre det klart for dem at slike rå mennesker vil fyrsten jage ut av landet. Og så videre. Det er Luther som skriver og så videre. Ikke jeg. For selv om man verken kan eller skal tvinge noen til å tro, skal man likevel styre og lede mengden slik at den vet hva som er rett og hva som er urett hos dem de vil bygge og bo og ha sitt levebrød sammen med. For den som vil bo i en by, han skal kjenne og holde byens lover som han har gangen av, likegyldig om han nå tror eller om han i sitt hjerte er en slyngel og en kjeltring. Teologenes navn på denne bruk av loven er første bruk. Lovens første bruk, og det betyr loven brukt som samfunnslov for alle i et samfunn. Og derfor var det jo heller ikke for Luther aktuelt å ta inn bergprekenen i katekismen, for katekismen skulle gjelde som borgerlig lov for alle. Og fortelle dem hva de skulle gjøre og hva de skulle tro. Og sånn ble det i den lutherske kirken. Helt opp til vår tid, egentlig. Det var kongen som bestemte hva vi skulle tro her i landet. Og du kunne ikke være annet enn evangelisk-luthersk kristen for å oppholde deg i Norge. Fram til 1851 kunne ikke en jøde sette sin fot i Norge. Fram til 1845 kunne ingen metodist, baptist sette sin fot i Norge. Du måtte være lutheraner. Og fra 1700-tallet av måtte du ved konfirmasjon bekjenne troen som din. Hvis ikke var du hjelpeløs i det sivile samfunn. Så konfirmasjon var obligatorisk for alle, og ved
konfirmasjonen bekjente du din tro. Forsakelsen og de tre troens artikler. Er dette her bra? Det var ingen som fant på å forandre teologien. Du fikk en kjempesvær bot hvis du ikke hadde døpt barnet ditt innen 8 dager. Men fortsatt full dåpsteologi. Alt skjer i dåpen. Spiller ingen rolle at det er tvangsdåp. Det samme skjer i dåpen som skildres i Det nye testamentet. Da forutsetningene for dåp var helt andre, og der dåpspraksis ikke ligna i det hele tatt, som når den er pålagt ved lov. La oss gjenoppdage bergprekenen som den frigjørende nådens evangelium. Jeg har ikke kunnet kalle bergprekenen den frigjørende nådens evangelium så forferdelig lenge. For jeg har jo vært opplært i at bergprekenen er jo vesentlig lov. Den er ikke primært evangelium, den er primært lov. Og det er ingen tvil om at den avleverer mange sønderknuste syndere ved korsets fot. Men det er ikke alt som er å si om bergprekenen. Det er lovens andre bruk, hvor den overbeviser om synd. Men det fins noe i lutherdommen som heter lovens tredje bruk. Men karakteristisk nok har det vært omstridt om det er genuint luthersk å snakke om lovens tredje bruk. Og det er lovens bruk for de kristne. For de gjenfødte kristne. Har de noe bruk for formaninger og bud, de? Og noen har ment at nei, i hvert fall ikke hos Luther. For han sier at de gode gjerningene kommer da så automatisk av troen at det er ikke nødvendig å formane dem frem. De kommer, de. Du befaler ikke et godt epletre å bære god frukt, sier Luther et sted. Luther var retoriker og satte veldig ofte ting på spissen. Men senere lutherske teologer har klart å lage lære av det. Av et sånt utsagn. Det som på mange måter har blitt en veldig nøkkel for meg til å forstå bergprekenbudene som frigjørende nåde, er fortellingen om Sakkeus. Dere kjenner jo den, men la meg allikevel dra fortellingen en gang til. Her har du denne lille. Jeg forestiller meg ganske velfødde overtolleren i Jeriko. Kanskje byens mest upopulære mann, men antagelig også dens rikeste. Og så har han hørt rykter om denne profeten fra Nasaret. Og jeg er veldig nysgjerrig på hva var det som ga Sakkeus sånn lyst til å se han? Han er jo tydelig nysgjerrig på Jesus. Det er det første som gjør meg veldig nysgjerrig i den fortellingen. Og så denne morsomme scenen, da. Her står jo folk lina opp, naturligvis, på begge sider av hovedgata i Jeriko. Omtrent som på 17. mai. Sakkeus skjønner at han slipper ikke til på barnekvoten for å få stå helt foran. Så for å få god utsikt og samtidig unngå å bli sett, så krabber han opp i det treslaget som har det mest tette bladverket, så han kan være nokså sikker på at ingen ser det pinlige at han klatrer opp i det treet. Han ville ikke bli sett. Han ville se. Så ble han sett av Jesus. Og så hører han til sin komplette overraskelse, Sakkeus. I dag er det du som skal være verten min her i Jeriko. Jeg vil gjerne komme hjem til deg. Folk hører dette og tenker, oi, hvor stor profet er han egentlig, når han ikke gjennomskuer han fyren? Og de tisker og hvisker seg imellom at dette blir jo helt feil. Han av alle tar profeten inn hos. Og så kommer det som jeg gjerne skulle ha vært flue på veggen til. Samtalen mellom Sakkeus og Jesus. Den får vi da ikke vite noe om. Men vi får vite noe om resultatet av den samtalen. Da tar Sakkeus til orde. Og så sier han,
halvparten av det jeg eier, gir jeg til de fattige. Og jeg skal gi firedobbelt igjen til de jeg har tatt penger fra urettmessig. Det er ikke sikkert han da hadde så mye igjen. Men, spør du meg, er det en knuget mann som sier dette? Eller er det en lykkelig og frigjort mann som sier dette? Jeg går for det siste. Jeg går for at det Jesus snakker om i bergprekenen, og som Sakkeus nå praktiserer hva gjelder forhold til eiendom og det du har, det skildrer Jesus selv som en enorm befrielse i bergprekenen. For han sier, tar dere dette til dere og begynner å leve sånn, da ligner dere fuglene under himmelen og blomstene på marken og kan leve like bekymringsløst som dem. I Det gamle testamentet har Gud en stor motstander blant avgudene, og han heter Baal. Jeg tror da israelittene kom inn i det lovede landet og så disse bugnende kornåkrene på Israelsletten og mange andre steder, så tenkte de, de var jo barn av sin tid, han guden som disse kananerne tilber, han må være veldig god på korn. Altså, vi har erfaring med en gud som tok vare på oss i ørkenen, men hvor god er han på korn? Og så dobbeltsikrer de, ikke sant? De sa ikke Herren farvel. Men de tenkte, det kan jo ikke skade å dyrke Baal litt heller. Kananerne har jo hatt suksess med det. Hva var det forlokkende ved dette? Jo, det var jo den tryggheten som ligger i store avlinger, den tryggheten som ligger i å ha et godt materielt underlag for tilværelsen. Og der kom Baal godt inn. Så kommer Elias på Karmelfjellet og konfronterer dem. Folkens, dette går ikke. Dere må velge. Hos Jesus har vi en tilsvarende valgsituasjon. Dere kan ikke tjene Gud og nå heter det ikke Baal lenger, nå heter det Mammon. Men Mammons funksjon er jo nøyaktig den samme som Baals. Det er det at Mammon foregir og gir oss trygghet. Trygghet for at vi skal ha nok. Og når får vi nok? Ja, la oss i dette lys lese Paulus på nytt. Han er helt på linje med Jesus i bergprekenen. Ja, først siterer jeg fra Markus 10. Der Jesus sier, alle verdier snus på hodet i Guds rike. De største er de laveste. De største er de minste. De skal komme først, som kom sist. Dere skal tjene hverandre. På samme måte som jeg, altså menneskesønnen, skal gi mitt liv og til løsepenge for dere. Han er kommet for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenge for mange. Akkurat det samme finner vi hos Paulus, bare med andre ord. La samme sinnelag være i dere som også var i Kristus Jesus. La samme sinnelag være i dere som også var i Kristus Jesus. Og så sier han med noen flere ord hvordan Jesus tjente oss ved å gi sitt liv hen i tjeneste for oss og til slutt i tjenesten på korset. I Rombrevet, innrett dere ikke etter den nåværende verden, men la dere forvandle ved at sinnet fornyes, så dere kan dømme om hva som er Guds vilje, det gode, og det som er til glede for Gud, det fullkomne.
I Kristus Jesus kommer det ikke an på om en omskåret eller uomskåret. Her gjelder bare tro som virksom i kjærlighet. Tro som virksom i kjærlighet. Jeg har lurt på om vi i vår luthersk og for mitt eget vedkommende rosenianske tradisjon har blitt så flinke til å forkynne hva vi frelses fra, at vi ikke har vært tilsvarende flinke i å forkynne hva frelses vi til. Paulus veldig tydelig på det i denne veldig kjente teksten fra Efeserne 2. Av nåde dere frelst ved tro. Det ikke deres eget verk, men Guds gave. Det hviler ikke på gjerninger for at ingen skal skryte av seg selv. Så langt har vi tradisjonelt vært ganske gode, tror jeg. For vi hans verk, skapt i Kristus, Jesus, til gode gjerninger som Gud på forhånd har gjort ferdige for oss, for at vi skulle vandre i dem. Det må være de gjerningene Jesus snakker om i bergprekenen. Det må være de gjerningene som springer direkte ut av denne ubetingede, fantastiske nåden. Som, ifølge Paulus, forandrer oss. Det skjer noe med oss når vi tar imot det. Og det kan avleses på livet, hvordan vi lever. Og til slutt. Vi har helt og fullt den unge Luther med oss i alt jeg nå har sagt. I forordet til Romerbrevet, som han skrev i 1522. Jeg liker fryktelig godt det Luther skriver i 1522-1523. Det en fryd å lese det. Etter bondekrigen i 1524-1525 fikk Luther tydeligvis en voldsomt angst i seg for hva det han hadde sagt frem til da kunne føre til hvis folk misforstod det og betrakta det som et sånt fritt fram for lev som du vil. Så da strammer han voldsomt inn og blir til dels ganske reaksjonær. Og han kjører inn kongens eller fyrstens autoritet og midler tilsynelatende uten den minste dårlige samvittighet. Og vi vet hvordan det gikk. Men nå skal dere høre Luther i 1522. Tro en guddommelig gjerning i oss, som forvandler oss og føder oss på ny som Guds barn. Den forvandler oss, sier Luther. Det skjer noe med oss. Føder oss på ny som Guds barn. Den slår ihjel den gamle Adam og gjør oss til helt andre mennesker av hjerte, mot, sinn og alle krefter. Den bringer den hellige ånd med seg, og troen en levende, skapende, virksom, mektig ting. Den kan ikke annet enn uavlatelig å gjøre godt. Den spør heller ikke om der finnes gode gjerninger å gjøre. Nei, før man får spurt, har den allerede gjort dem, og i stadig virksomhet. Og så kommer det, men den som ikke gjør slike gjerninger, han et menneske uten tro. Han famler omkring og ser seg om etter troen og gode gjerninger, og vet hverken hva tro eller gode gjerninger Tro en levende, urokkelig tillit til Guds nåde, så sikker at en tusen ganger kunne dø for den. En slik tillit til og erkjennelse av Guds nåde gjør en glad, frimodig og freidig mot Gud og alle skapninger. Det det den hellige ånd som gjør i troen. Således det umulig å skille gjerninger fra tro, like umulig som å skille flamme og lys fra ild. Kan det sies klarere? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Og senere var det mye som gikk galt i lutherdommen her. Det kom så langt, og da tror jeg vi sånn på 1560-tallet omtrent. 1560-tallet.
at en luthersk teolog fikk seg til å si følgende. Gode gjerninger er skadelige til salighet. Altså, man kan forstå hva han mente, men da må du virkelig legge godviljen til for å få noe brukbart ut av et sånt utsagn. Det var et svar på en annen som hadde sagt gode gjerninger er nødvendige til salighet. Og på sett og vis er jo det også egentlig, det blir ikke helt riktig å si det sånn. De er ikke grunnlag for salighet. Men vi skjønner jo, her er det noe som har gått gærent. Her klarer man ikke lenger å holde sammen noe som må holde sammen, og som hører sammen på en god måte. Når du ender i sånne kontraster som det der. Gode gjerninger er skadelige til salighet. Det er jo et komplett meningsløst utsagn. Gode gjerninger bør være konsekvens av salighet, for å si det sånn. Det var en del som gikk gærent i tradisjonen. Og kanskje er det en slags historisk lov dette her, at når det kommer en stor skikkelse, og det han sier får stor bredde virkning, og han grunnlegger en tradisjon, så er det ofte sånn at senere i tradisjonen så snevres dette til, og så samler du det på noen veldig sånn forenklede formler, og så blir det mye fattigere på en måte, og mye mindre bredde på det enn det var i utgangspunktet. Jeg tror det der er noe bortimot en historisk lov. Så derfor er det ofte lurt å søke tilbake til de friske kildene mens de var friske, hadde den sagt, og si, er det noe her som kan korrigere oss? Helt til slutt. En mann som jeg nå har sett der på besøk i Norge igjen, jeg hørte ham i sin tid på Danvik Folkehøyskole utenfor Drammen, Ray Bakke. Han fortalte om et fornyelsesprogram han hadde utarbeidet for sånne gamle, slitne sentrumsmenigheter i USA, altså First Baptist Church. De holdt seg vanligvis med en sånn stor nygotisk katedral, og inni den var det nesten ingen. Og de som var der var høyt oppe i årene. Og så sa han, veien til fornyelse her består i at vi nedsetter en historiekomitee. Den komiteen skal studere nøye hva våre grunnleggende fedre gjorde. Det som skjedde da var at de opplevde at disse grunnleggende fedrene som hadde grunnlagt denne menigheten, var radikale folk som tok radikale skritt og som gjorde noen akkurat der som ingen hadde gjort før. Og så brukte han å spørre, på hvilken måte vil dere være tro mot deres tradisjon? På hvilken måte vil dere nå være tro mot deres forbilde? Ved å fortsette å gjøre det vi har gjort veldig lenge nå? Eller ved å være like radikale som dem i å tenke nytt? Det synes jeg er et veldig godt spørsmål. For alle oss som holder oss med tunge historiske tradisjoner. Luther var jo ikke noen konservativ mann. Han hadde vært det, så han jo forblitt den munken han var. Han tenkte jo radikale nye ting. Radikalt nye ting. Kanskje er det noe av det vi bør ta med oss også fra Luther, at av og til er det riktig å tenke noen nye tanker. Ja, da tror jeg skal si meg fornøyd med det. Og så er jeg veldig spent på om noen har kommentarer eller oppfølgingsspørsmål av ulik art, så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan. Så, fritt fram. Hva var det som fikk deg til å skrive boka? Det var den enkle tanken. At dette var ting jeg hadde gått og grunnet på ganske lang periode. Det hadde liksom modnet seg fram på sett og vis. Og så hadde jeg i en 10 års tid vært veldig opptatt med et svært amerikansk bokprosjekt
som handlet om noe helt annet. Og så gikk det opp for meg at du har ingen sikkerhet for at du kommer til å være oppegående når du en gang måtte være ferdig med det bokprosjektet. Så jeg la det i skuffen og bestemte meg for at nå skriver jeg den boka mens jeg er i stand til det. Mens jeg har såpass vett i behold enda at jeg kan skrive den, for jeg følte noe bortimot et kall til å skrive noe om dette. Så ja, det tok et års tid. Andre bøker har jeg skrevet mye fortere, men denne her måtte jeg slåss med. Men det ble en bok av det. Så det er korte historien bak det. Jeg var blitt pensjonist, så jeg hadde herredømme over egen tid litt mer enn jeg hadde den gangen jeg skulle undervise og rette eksamensoppgaver. Det var det godt å bli kvitt. Når i Oldkirken var det, du mener at du begynte å miste grepet på det med bergprekkene? Jeg tror, altså, du ser det liksom mot slutten av 200-tallet og overgangen til 300-tallet. Og klosterbevegelsen kom ikke bare som reaksjon på denne statskirkekristendommen som du da fikk under Konstantin. Det hadde begynt litt før, men det som satt i gang, det som ble det egyptiske klosterbevegelsen, det var Antonius som plutselig opplevde at Jesu ord til den rike unge mannen, gå og selg alt du eier og gi det til de fattige, da skal du få en skatt i himmelen, altså da skal du få en ny type trygghet. Kom så og følg meg. Det slo ned i ham, og han tok det til seg, og han gjorde akkurat det. Solgte all eiendom, flyttet ut i ørkenen, og etter hvert kom det flere og fulgte han. Og dermed så fikk du altså denne todelingen. Fram til da hadde det ikke vært noen sånn todeling i kirken. Alle kristne følte seg forpliktet på alle Jesusordene. Også de som ble talt til, de som rent bokstavelig fulgte Jesus. Og det er klart, de som helt bokstavelig fulgte Jesus, de måtte ta dette veldig etter bokstaven, for du kunne ikke liksom ta vare på eiendom og sånn. Du kunne ikke videreføre virksomheten din når du samtidig gikk rundt sammen med Jesus. Fiskerne måtte forlate båtene og garna, og det gjorde de. De solgte det ikke, de forlot det. Det finnes flere måter å gjøre dette på. Det er ikke det å selge alt og gi det til de fattige som er den eneste måten. Men hovedbudet her er dette med at de regnet all eiendom som felles. Og da kunne for eksempel en rikmann som hadde svære lokaler i sin store villa, kunne da stille det til disposisjon for menigheten og dens gudstjenester, og da var det ikke særlig privat lenger. Men da delte han eiendommen sin med hele menigheten, så de hadde et lokale. Og på andre kreative måter levde man etter dette. Hvis dere går tilbake til tekstene under det tredje avsnitt, punkt nummer tre, så finner dere Lukian av Samosata, ca. 170 etter Kristus, som klart og tydelig viser oss at sånn som de levde i den første Jerusalem-menigheten, og som vi ser skildret i apostlenes gjerninger, slik fortsatte de å leve. Bortimot 300 år fortsatte de å leve sånn. De betraktet all kristendom som felles. Jeg husker i mine unge år, da det skjedde jo mye i mine unge år. 1968 kan jo være et stikkord. 68-opprøret kom. AKP-ML kom i Norge. En av de tingene som ble sagt om AKP-ML-erne, det er at det finnes bare to grupper som låner bort bilen til hverandre. Det er studentlagsfolka, og så er det AKP-ML-erne.
Jeg lærte i min ungdom at dette felleslivet som de hadde i den første menigheten i Jerusalem, viste seg å være et mislykket eksperiment, så det slutta man nok så fort med. Som kirkehistoriker sier jeg, nei, det er helt feil. Sånn fortsatte de å leve, som de levde i Jerusalem den første tiden. Helt opp mot Konstantin og et stykke forbi. Og det har blitt for meg blitt altså veldig tankevekkende. Hvor ble det av dette felleslivet, der man på en måte delte hele livet og alt man hadde med hverandre? Hvor har vi disse fellesskapene nå? Ja. Jeg husker når jeg gikk på MF for sånn 10 år siden, så fikk vi menneske at vi fikk undervisningen her, men så ble vi også fortalt at her bruker på en måte Jesus et retorisk virkemiddel, altså hyperbol, på en måte for å sette ting litt på spissen. For det står jo litt andre ting også, som at man skal kaste ut øyet sitt, og Jesus kan jo ikke virkelig mene det. Så da vil du på en måte svare til det, at det er mye hyperbol. Jeg vil vel si at det er helt tillatt å bruke vanlig forstand når man leser Jesus i bergprekenen. Det er helt klart at skulle du kappe av alle de lemmer som du kan synde med, så ville vi bli ganske lemmeløse. Så jeg vil tippe for eksempel at når han sier dette om liksom å ta øyet ut eller kappe hånden, så er det hyperbolsk uttrykksmåte. Det blir litt annerledes når han sier hvis en tvinger deg til å gå 1 mil, så gå 2 mil. Det oppfatter jeg for så vidt ikke som et bud, men som et liten sånn mini-eksempelfortelling på hva det kan bety å gjøre mot en annen det du vil han skal gjøre mot deg. I boka så har jeg laget en liten sånn mini-novelle på akkurat den der, for eksempel. Det var jo sånn at romerske soldater hadde rett til å rekvirere en jøde til å bære en oppakning fra A til Å. Og da kunne jødene ikke motsette seg det. Han var forpliktet ved romersk lov til å gjøre det. Og så tenker jeg meg at en romersk soldat kommer tilbake på brakka om kvelden og forteller følgende: i dag opplevde jeg noe merkelig. Det var en ganske tung oppakning som skulle bæres fra A til Å, og jeg fikk en jøde til å bære den første mila, for det var du forplikta til. Du måtte bære 1 mil. Så var det greit at en annen overtok. Men det var ingen annen jøde innen synsvidde. Og da sier han her fyren, jeg skal bære ei mil til. Jeg har aldri opplevd noe sånt før. På den andre mila fikk jeg en slags følelse av at det var han som var sjefen. Det er noe med denne godhetens overraskende virkning som kan snu en sånn vond sirkel til en god sirkel. Og da tenker jeg også på en historie som en gang sto i Stefanusalliansens blad. Det var 2 landsbyer borte langt vekk i stand. Jeg husker ikke hvilke av dem, men det var der inne i Sentral-Asia, tidligere Sovjet. Der var det en muslimsk landsby og en kristen landsby. En natt så skjer det at ungdommene i den muslimske landsbyen tar seg inn i den kristne landsbyen, og så setter de fyr på kirka, som sto igjen som en utbrent ruin. Ungdommene i den kristne landsbyen reagerer på ryggmargsrefleks, og etter en stund tar de seg inn i den muslimske landsbyen og setter fyr på moskeen. Og så er det veldig lett å forestille seg hvordan dette kunne ha eskalert, og til slutt blitt ganske utrivelig. Men ungdommene i den kristne landsbyen besinnet seg, satte seg ned og spurte hverandre, var det dette Jesus lærte oss? Og så ble de ganske fort enige om at nei, det var jo ikke det. Så tar de mot til seg, og så går de inn i den muslimske landsbyen, og så sier de, vi har funnet ut at det ikke var dette vår profet lærte oss. Vi skal hjelpe dere med å reparere og bygge opp igjen moskeen.
Og da det veldig lett å forestille seg at dynamikken ble en helt annen. Denne godhetens kreativitet som snur de vonde sirklene og kan vende dem til noe godt. Og jeg tror alle disse tre fortellingene som Jesus har her sånne små eksempler på det jeg har begynt å kalle godhetens overraskende kreativitet, som du på forskjellige måter og med nettopp utøvelse av kreativitet kan møte negative sånne spiraler og få stoppet dem og vendt dem til noe godt. Her tror jeg vi alle sammen har mye uutnyttet kreativitetspotensialet som vi kan begynne å trene oss på. At vi liksom ikke automatisk betaler tilbake med samme mynt som andre bruker mot oss. Og jeg er veldig sikker på at sånne små hverdagsting, det med landsbyen var jo litt større ting da, men sånne små hverdagsting der denne godhetens kreativitet brukes, det vil føre til mye godt og til mye overraskende. Og det vil føre til at noen begynner å spørre seg, hva er det disse kristne har som setter dem i stand til å gjøre sånne ting? For dette vekker en slags form for undring. Ingen tvil om det. Og rett som det er, gis det oss anledninger i hendene til å reagere akkurat sånn. Men som min gode venn Stian Kilde Aarebrot sier, dette, folkens, sier han, handler om det som alt åndelig liv handler om. Det handler også om trening. Det går an å trene på dette, hans klare anvisning. I en bok han har gitt ut som heter «Å forme et liv. Utkast til en plastisk teologi». Og han bruker moderne hjerneforskning som bevis på at vi er egentlig ganske elastiske, vi mennesker, og vi kan trene huet vårt. Kan simpelthen bygge nye sånne cellekontakter i hjernen som gjør at vi automatiserer ting som vi nå i utgangspunktet ikke har så veldig automatisert. Og han sier tren. Alt godt liv kommer av trening. Og det er utrolig hva du kan få til når du har trent en stund. Da begynner det å gå lettere. Hans bok er mye mer konkret og mye mer livsnær enn min på akkurat det der, så den supplerer min veldig godt. Bare sånn, i tilfelle du ikke visste det, så jeg vet ikke om det praktiseres fortsatt, men Ungdom i Oppdrag har jo noen kollektiv i Oslo som praktiserer det med å dele av felles økonomi. Ja. Du visste kanskje om det? Og siste gang, og det er en god stund siden, siste gang jeg var på det danske menighetsfakultetet i Aarhus, fortalte de at de hadde sånne grupper som helt bevisst flyttet ut til slumområdene i Aarhus og begynte å hjelpe ikke veldig godt stilte naboer. Og jeg tenkte, yes! Kunne vi fått til noe lignende i min folkekirkemenighet? Det er jeg litt usikker på. Jeg synes det er veldig inspirerende å høre om sånt. Og disse godhetsfestivalene til Imekirken i Stavanger. Og det er mange gode initiativer rundt omkring. Og jeg heier veldig på det. Heier veldig på det. Nå er jeg blitt 73 år og er på en måte litt lei meg fordi jeg ikke oppdaget dette tidligere. Men sånn er det, ja. Hvordan vil du integrere Paulus når han taler om dette at vi alle sammen skal bli dømt etter våre gjerninger? Og for eksempel tekst i kapittel 3, noe skal bli stående igjen, og heder og ære og den type ting, mens noe skal brennes opp. Det er jo fort liksom litt sånn avstands,
holdninger vi har. Jeg har sjelden hørt bekymrelser over i tekstene. Vi våger knapt å røre dem. Kan du si litt om det? Ja, jeg har jo også tenkt at denne teksten liksom i begynnelsen av kapittel 2 i Romerne, hvordan rimer den med romerbrevet for øvrig? Så jeg er også vant til å tenke om den som et problem. og fikk den. Og jeg ser jo det når jeg leser de lutherske kommentarene, at kommentatoren har også litt problemer her med å integrere det på en god måte. Men mitt mantra i det siste har nok vært: la oss lese det nye testamentet forlengs. La oss begynne med Jesus. Og så lese Paulus i lys av Jesus. Og min erfaring er at da går det mye lettere. For da ser jeg plutselig det hos Paulus, som fanger opp Jesus. Og da har jeg ikke lenger så stor problem med de første versene i Romerne 2. Og han sier jo at dette er det jeg forkynner i mitt evangelium. Han presenterer det som en del av sitt evangelium, det der. Så jeg tror også Paulus var mye flinkere til å snakke om hva vi skal frelses til, enn vi tradisjonelt har vært. For å ta et annet eksempel. Det er ikke Paulus, men jeg leste en gang, vi bør antagelig stoppe. Ja, bare helt til slutt. Jeg leste en norsk roman skrevet av en teolog, der en ung dame sier at den er så fin, den fortellingen om kvinnen som ble grepet i hor, og Jesus sier: heller ikke jeg fordømmer deg. Hadde han bare stoppet der. Men han sier: gå bort og synd ikke mer. Og det synes han er et kjempe mageplask. Altså, det ødelegger jo hele fortellingen. Så var det synd allikevel. Nå ser jeg sånn på det, at hva er det Jesus sier i den setningen? Gå bort og lev det livet du nå har blitt frigjort til. Du begynner med blanke ark og fargestifter. Du må ikke straks begynne å krote det til igjen. Bakgrunnen for Jesu ord er jo at hun levde ikke noe godt liv. Hadde ikke noe godt. Nå er hun satt helt fri fra alt dette. Gå bort og virkeliggjør den nye friheten du har fått. Bruk den. Gå bort og synd ikke mer. Vær ikke lenger syndstrell. Og der tenker jeg vi har et veldig stort potensiale å på en måte ta igjen altså, i våre sammenhenger.